Morgenklubben med Loven og Co på Radio Norge presenterer topp 10-listen på sikre tegn på at du er dronningen av Danmark. Plass nummer 10. Skal jeg ta det på dansk altså? Ja, jeg må gjøre det. Ja, litt sånn halvdansk da. Ja. Ja, jeg unnskyld meg med det. Ja. Du heter Margrethe! Margrethe. Ja. Veldig høyt, synes jeg. Ja, det er bare ting vi ikke kan skrive høyt. Ja, ok. Nummer 9. Du rør i sengen! Ja. Du rør. Ja, røyker også. Nummer 8. Du rør når du blir kronet! Godt nok. Ja, det var godt nok. Nummer 7. Du sender røyksignaler i stedet for sms! Ok. SMS altså. For hun bruker jo ikke SMS, hun. Nei, hun bruker ikke SMS. Det rinkes litt på nesen her fra snekkeren. Ja, han har gitt opp han om det. Nummer 6. Nei, den røyk! Hva? Den ryger ud! Nej. Den ryger ud! Ja, nummer 5 da! Ja, du ryger laks! Nå er det noget danske. Nummer 4. Du bruges som myggspiral! Da røkker vi, ja, da... Nummer 3. Du ryger, når du ryger! Oi, den var dyp, ja. Nummer 2. Du ryger mer enn prinsesse Ragnhild! Det var fantastisk. Ja. Og det skal godt gjøres. Plass nummer 1 på topp 10-listen over sikre tegn på at du er dronningen av Danmark. Plass nummer 1. Både du og din mann lir å su nydelsen ut av en prins! Morgenklubben med Lovende Co på Radio Norge presenterte topp 10-listen på sikre tegn på at du er dronningen av Danmark med hjelp og kontrollør Johnny Jensen. Og jeg er helt utslitt og svett i håndplaten her. Bestod jeg testen? Synes du fantastisk flott? Du skal nok lære deg, bare hold. Det var bra. Vi ønsker en god morgen til alle prinsesser, vi og alle hver som føler at de er litt dronning i dag. Dette er Morgenklubben med Lovende Co på Radio Norge. Riktig god mandag. God mandag.